Mandag strømmet kjendisene til Frogner kirke for å ta et siste farvel med skuespiller Lars Andreas Larsen. Hvordan vil du minnes Lars Andreas? Som et helt enestående menneske, som det bare fantes igjen av i hele norsk kulturliv. Stor skuespiller, god venn, en mann som hadde omsorg for oss alle sammen, og som ga seg selv så inderlig mye. Dere har vært i Nord-Norge sammen også, har dere ikke? Jo, da har jeg vært på Melbo-festivalen sammen med Lars Andreas, og opplevd han i der hvor han virkelig har sine røtter. Hans engasjement er jo helt unikt, eller var. Savner du ham? Jeg gjør det. Man har jo vært syk så lenge, så det er jo først nå man liksom kjenner på den... Nå er det lov å sørge. Det har vært trist lenge. Lars Andreas var en fantastisk mann. Som det alltid var morsomt å diskutere med og snakke med. Og, nei, så jeg savner han veldig. Han var en strålende kollega på alle måter. Også privat og rundt omkring rollene sine. Som han gjorde på en fortreffelig vis. Var det nære venner, eller? Nei, det kan jeg ikke si. Men jeg hadde mye med han, for at han var alltid... Han omgikk oss alle, men vi var ikke noen nære venner, det var vi ikke. Men jeg husker han helt tilbake fra streiketiden, når skuespillerne var i streik helt i begynnelsen av min karriere. Og da pratet vi mye sammen, og så har vi jo gjort noen ting sammen, og da har vi alltid hatt mye å snakke med hverandre om. Så jeg har et veldig godt minne med. Hva er ditt beste minne med han? Det er i grunnen mer totaliteten som jeg i hvert fall sitter igjen med nå. Jeg har ikke noe sånn en spesiell hendelse, men jeg gleder meg veldig over hans engasjement egentlig, og hans passion for de små ting og de store ting.